bounds. Hei sammen, Prosjekt Squad. Dette er Prosjekt Dalen her. I dag er vi går og watcher høydepunktet Elites bra mot Tromsø, som jeg har vært i Bergen med andre bortetur. Jeg koser meg veldig. I dag så Troms watcher recap the match. Tromsø har vunnet to hjemmekamp, gikk strålende. Slo Rosenborg 3-1, HamKam 2-1. Så vi møter sterk, godt lag Brann i Bergen. Hvis TIL vinner mot Brann, da klatrer poeng et steg nærmere bak de andre lagene. Så hvis TIL klarer å slå Brann 2-0, vil det være helt supert. Er du klar, folkens? Tid for Eliteserie. Brann mot Tromsø. Here we go. Kom igjen nå, Tromsø! Tromsø fikk ball med seg, herlig. Vesterød! Kunne ha tatt en 1-0 der, og skulle gå høyt over. Ta han. Tromsø angrep, men er for Brann full kontroll. Ah, crap. Dette kommer i interessant i hjemmatch. Så håper jeg at Tromsø får gode vaginer på borteformen. Dette klarer Tromsø! Ha veldig tro på dere, gutta! Harskende til Ota til. Ta dere sammen til! Gul kort, Sissé. Ja, noen ganger så har jeg ikke noe valg, selv om det var litt unødvendig av franskmannen. Og så Romsås. Der, ja. Hvis jeg klarer å legge inn. Antonsen skudd, men det går rett på Dyngeland. Crap. Altså. Å, faen. Her kommer Brann. Få han ut. Nei. Offside, you idiot! Fuck! Skulle skyte langt ut, offside. Idiot, why? Klossmajor. Regardless, even though we end up losing, så er vi ikke langt unna bare Boling og Viking. Så det er ikke over før det er over. Men, vi kan snu dette fra 1-0 til 2-1. Kom an, Tromsø! Ta dere sammen! Børstingskortet, selvsagt. Og Yttergård Jensen, Anders, pay attention, you two! Og så det var godkjent. Fysbake Tromsø. Hvis Tromsø klarer å få åpning der, da. Nei. Det fungerer ikke en dritt. Kom av til! Igjen sløp bort ball. Nei. Klossbo gjør midt på forsvaret til Tromsø. Fuck sake! Skal det jo ikke gå an?
Mulig kanskje burde sendt tilbake til Høgård, sånn at for å skyte langt ut. Litt dårlig det er første gang jeg har Tromsø, dessverre. For Bård Finn er jo en rask spiller. Når du har ballen, så kan du ikke stoppe han der, karen. Pause. Ja, trenger litt plan B og C, D for å komme tilbake i andre gang. Der ja, nei! Kunne ha fått mulighet, men bra blokkert angrepet til. Helvete, ass. Å, faen, det går bra. Heldigvis har Brann ikke skåret. Marker om! Kartum skulle med heldigvis og går i tverliga. Fucking hell. Hjertedal, for å se hva han kan gjøre. Jeg har rota litt til i første gangen. Jeg har ikke sett mer av Saka. Men han har jo blitt greit i andre gang, så håper jeg at han snur dette neste kamp. Og så Maitre ordet. Vi trenger litt hjelp, Mai. Frispark. Ser jo ikke bra ut. Til. Får klare for skudd. Frispark. Ja, det skulle være frispark i tid, dommer. Prick. Mena pest. Ut på støtet, gutta! Jeg vet i hvert fall at Bodø og Viking har 6 poeng, men hvis Viking og Bodø klarer å fuck it up i the next 5 games til TIL vinner 5, da er TIL forbi Bodø og Viking. Hvis ikke så tar vi tredjeplassen og kommer til Conference League. For da er jo uansett knallbra sesong på Tromsø. Det målet er jo å være blant de topp 3 for å komme seg i Europa. Eller 4. Slå... Prøv å slå inn og pass din, gutter! Nei, så er det din England! Faen, nei! Håp alle i mål, for son of a bitch! Faen! Det går at ikke det står 2-1 der! Jeg håper i hvert fall det er straff, så... Ja, men jo felter jeg, og Marta skal jo være straff! Kom an, ærlig igjen. Pirk baller rett i mål. Nei, så det er ikke straffe. Nei, det var jo den situasjonen tidligere. Hjertedal, og så blokkerte Brann-skuddet. Der kommer det fram til straffespark. Kom igjen, ærlig igjen. Please, please, please.
Yes! Uff. Ja, vi fikk i hvert fall trøstemål, i hvert fall. Ja, hvis jeg klarer å få åpning her, så kanskje. Fuck sake. Ja, der er kampen slutt. Brann 2, Tromsø 1. Just like I told you. Boligen var 51. Boligen var 50... 48 eller 49 eller noe sånt. But... Vi er ikke langt unna. Vi har jo... Har jo 45. Og hvis tilvinner en nekt 2 eller 3 eller 4, da er jeg jo likt poeng med dem igjen. Så det er ikke over enda. Og hvis det til er ute av gullkampen, da får vi ta enten sølv eller bronse for å komme seg til Champions League. Og det tror jeg Tromsø kommer til å klare det. Men, som sagt, det er ikke over. Helt frem til runden 30, da ser vi hvem som vinner Eliteserien, hvem som tar sølv og bronse. The game is still on. Så tilbake til tegnbordet, Tromsø. Håper du likte videoen, ladies and gentlemen. Like, comment, subscribe til dette prosjektet jeg sier. Ses neste gang i neste video. Det der var fullstendig blæh!